I denne videoen så vil jeg vise hvordan man kan finne den matematiske sammenhengen mellom to variabler ved hjelp av GeoGebra. I fysikken så kan du bruke det her til å finne sammenhengen i tilsynelatende tilfeldige måledata, for eksempel. Så det første vi gjør i GeoGebra, det er å fære inn på View, eller Vis på norsk, og Vis spreadsheet, eller regneark. Ctrl-Shift-S er snarveien. Så hvis jeg bare bruker den, så får vi opp spreadsheeten her, der jeg har ført inn noen måledata allerede. Og det vi gjør da, er å velge den måledataen. Fær på det andre symbolet her, og ned i menyen, og velge regresjonsanalyse. Og da får vi opp dataen i et vindu her. Så da vel analyser, så får vi opp et nytt vindu. Som vi ser, så har vi da Y langs, eller den andre kolonna, som vi benevner med Y, den har vi langs den vertikale aksen, mens den første kolonna har vi langs den horisontale aksen. Hvis vi har lyst til å bytte om på det, så velger vi den her. Så, det spennende det skjer her nede, hvor vi har regresjonsmodell. Der kan vi velge forskjellige modeller, og så se hvordan passer de til de dataene vi har fått. Så hvis vi nå velger en lineær modell, typen Y er lik et tall ganger X pluss et annet tall, får vi den her, og ser at den treffer ikke så veldig bra. Hvis vi færer opp her igjen, og velger vis statistikk, og show second plot, så får vi litt mer informasjon om akkurat det. Vi får opp SSE på 308. Det vil si at hvis man tar hvert punkt her, avstand fra punktet til den foreslåtte linja, kvadrerer det og legger det sammen over alle punktene, så vil man få en SSE på 308. SSE det står for Sum of Squared Errors. Og da kan vi forstå at desto bedre modellen passer til målepunktene, desto lavere vil SSE være. Det her ser vi også i det her residualplottet, og det er da bare avstand imellom her. Så her har vi punktet litt over linja, her har vi punktet litt under linja. Men uansett hvordan vi ser på det, lineær modell var ikke noe særlig. Så da er det bare å velge seg nedover. Og siden det her er litt nøye utvalgte datapunkter, så er det faktisk en modell som passer perfekt. Dersom vi velger den der, så får vi opp selve dataen. Så la meg bare endre litt på den dataen. Ok, så da ser vi at når jeg endrer det tallet fra 24 til 25, så får vi det tallet her oppe. Og hvis det her var noen faktiske målinger, så går det an å mistenke at det der ville tilsvare en målefeil. Hvis vi har flere datapunkter, og ett ligger veldig langt unna den modellen.
Og i de tilfellene så kan vi velge å vise dataen igjen, og så bare velge bort det punktet, og se hvordan passer det da. Klart vi burde ikke gjøre det for ofte. Det er jo sånn at man skal ikke tilpasse dataen til det resultatet man ønsker seg. Det er heller motsatt. Ok, det siste her som kan være greit å være klar over, er at hvis du skal bruke denne modellen senere, så kan det være nyttig å bare ta tak i den her, der pekeren endrer seg, og dra den ut i grafikkvinduet. Da får vi både målepunktene og regresjonsmodellen inn der. Ok, det var det. På It's Learning så legger jeg nå ut en test der dere kan ta et sånn her datasett og prøve å finne en sammenheng og levere den før neste time, hvor vi skal bruke det her på noen faktiske målinger. Ok, snakkes senere.